så är danserne straks klar. Først ut är Målfrø Roset og Halva Sindre. De kommer fra Spelmannslaget Fjelljom, og da vet vi at de er fra Stryn kommune. Han har en sølv jeg skal spille til, så nå får den en liten situasjon om det vi er like vi to. Vi har det. Vi er ikke tvillinger i alle fall. Han har en avtale med det at denne slotten som han skal spille nå, han er et av nyere dato. Han ble laget i fjor. Det er en konfirmasjonsgåve til brorenes Halvard som skal danse først nå. Han heter Elling og skal danse litt senere. Og han var laget nede i fjøsa i lammetida i fjor. Så han er ny. Da sier vi vær så god til Målfred Roseth og Halvard Sindre fra Spillermannslaget Fjelljom. Ja, Syverkvoten heter han også.